Gang nedledningsløpet, åpner med galopp for 7 mil i bein. Nummer 1, Lady Effect, 2 hit the sky, 2 hit the sky til tett inn på den første svingen, 3. St. 6, SF Vine, deretter nummer 9, My Lucky Day, lykke ned til 11, Petit Papillon, som 5. Favoritten innledet fint av Aksa I nummer 3, Charogera. 2 hit the sky med midtjeleføringen på den første svingen av Aksa I Lady Effect. 3. St. Nummer 9, My Lucky Day, 4. St. På inneren 6, SF Vine, utenfor den nummer 9, Petit Papillon. Nå uten ring av akse 3 Charogede bak den 10 Skjermin Classic. Første 500 meter gikk etter 14-2. Med nummer 2, Hit the Sky der fremme. En lyd effekt I ryggen. Nima Lekke det I et tredje. En nummer 11 Petit Papillon arbeider seg frem I andre sporet bak den 3 Charogede bak den 10 Skjermin Classic. Fjerde innvendig har Successive Vine bak den 5 Årlein Nick og bak den nummer 8 Pavlini. 7 miles med Vine disket. Hit the sky, har 1200 meter igjen til mål. Fortsatt I ryggen nummer 1, Lady Effect. Bak den I merket, det uten ring 11, Petit Papillon. Han utvendig 3, Charouk Gede. 1000 dempet til 17-2. Rundt igjen av innledningsløpet, V5-1 med nummer 2, Hit the sky, som fortsatt får dempe mye bak seg nummer 1, Lady Effect. 11 Petit Papillon, fortsatt uten ryggen, bak den 3 Charogede, bak den 10 Charmin Classic, 4. Utvendig 8 Paulini. 3. Innvendig 9 Marlucky Day, bak den 6 Cesar Vine, bak den 5 Olenik. Ut på siste langsiden, 11 Petit Papillon, arbeider seg nærmere ledende 2 Hit the Sky. 2 Hit the Sky, med lengt til nummer 9, nummer 11 Petit Papillon. Fortsatt med nummer 3, Charogede, Jan Utvendig, Tisjermin Classic bak den. Galopperte for 8, Pavlin inn mot den siste svingen. Så det 2 Hit the Sky I nærkamp, 11 Petit Papillon. 17 og 500 meter, kraftig trykk for 11 Petit Papillon, 82 Hit the Sky. Lykke til igjen, Lady Effect, 3 Charogede. 11 Petit Papillon, borer seg ned, sykere fra, og får en 2-3 lengder ned til 2 Hit the Sky på den siste svingen, som må kjøres litt på sikkerhet der. Nummer 11, Petit Papillon. 11 Petit Papillon mot sin fjerde fråre. Den femte starten, nummer 11 Petit Papillon, distanserer nesten I andre. Det blitt et 20-tals meter ned til 2 Hit the Sky, som fortsatt retur. Med rett overlegget, solid vinner innledningsløpet. Nummer 11 Petit Papillon, som vinner igjen. Sammen med Bjørn Steine, vinner brand nummer 2 Hit the Sky. Kamp på tredje mellom 3 Charogede, 10 Charming Classic.